foresight, more sight. The clock on the wall reads a quarter past midnight. We'll be right back.
Jeg, komiker og samfunnsdebattant Sofie Frøysaa, har følgende proklamasjon til det norske folk. Efter 203 år er demokratiets tid i Norge forbi. Mine undersøkelser viser at det går for tregt. Det haster å løse store samfunnskriser, som global oppvarming og mental helse. Men byråkrati og evige kompromisser gjør at vi aldri får gjennom de nødvendige tiltak som må til for å sikre vår felles fremtid. Under disse omstendigheter ser jeg det som min plikt og rett å overta regjeringsmakten for å verne om det norske folks livsinteresser. Jeg er den eneste som i kraft av forholdene kan gjøre dette, og derved redde landet ut av den desperate situasjonen som partipolitikerne har ført vårt folk opp i. Neida, jeg ikke helt Quisling, men helt ærlig, sånn ja, mellom oss, så tenker jeg ofte at hvis bare jeg hadde hatt makten, vært diktator i Norge, intet mindre, så kunne jeg fiksa alt som trengs å fikses uten noe mer tull. Jeg var tross alt elevrådsleder i 6 år. Men hva skal til for å kuppe makta i Norge? Jeg trenger rett og slett en oppskrift på hvordan jeg kan bli diktator. Og den oppskriften, den skal jeg lage nå med hjelp fra noen av landets fremste forskere og eksperter på demokrati. Velkommen til Sofie Kupper Norge. Hallo! Hei! Hjertelig velkommen til dette topphemmelige møtet om demokrati og diktatur. Mitt navn Sofie Frøysaa, det altså jeg som skal kuppe Norge. Og i dag så har jeg samlet min, hva skal jeg si, mine favoritteksperter hva gjelder demokrati. Velkommen til deg, Sofie Høgestøl, førsteamanuensis i JUS, og nå førstevara på Stortinget. Ja. Velkommen til deg, Carl-Henrik Knudsen. Du professor i statsvitenskap og min demokratiekspert. Den fremste, vil jeg si. Velkommen. Takk for det. Ja. Og sist men ikke minst, velkommen til deg, Katrine Thorleifsson. Du forsker ved ekstremismesenteret, CREX, ved UiO. Alle jobber jo her for UiO, ikke sant? Så du jo ekspert, vil jeg si, på desinformasjon og alternative medier. Velkommen. Ja. Dette jo da i forbindelse med forskningsdagene, som en nasjonal forskningsfestival som pågår fram til 3. oktober. Så velkommen skal dere være. I dag så skal det handle da om demokrati. Og jeg har jo en del spørsmål angående det da, til dere, gode gjengen, som jeg kaller dere nå. Og vi har jo nettopp hatt valg. Og i den forbindelse så lurer jeg på, Carl-Henrik, har valget gått som smurt? Har det gått som det skulle? Må jeg prøve å sørge for at teknikken her også går som smurt. Jeg tror dette funker. Ja. Funker greit. Ja, det gjorde jo det. Og det gjør jo gjerne det i Norge. Altså, Norge et veletablert demokrati, så hvis du setter sånn vanlige standarder for at valg skal gå som smurt, det vil si bare litt grann valgvold, ikke noen antydninger til juks, de som taper villige til å gå av, det sånn det viktigste, så har det jo gått som smurt. Så for vanlige standarder så har det. Og så det jo selvfølgelig ting man kan pirke på, spesielt har det vært episoder med trusler og vold mot partipolitikere, som er noe som isolert sett man kan se på som enkelttendelser, men som hvis dette begynner å bry om seg, så det et demokratisk problem. Så det beit jeg meg merke i, det er ikke heldig altså. Altså, i podcasten så har jeg prøvd å lage en oppskrift på hvordan jeg skal kuppe Norge. Og da tenkte jeg at kanskje jeg skulle starte med et eget parti. Men da var jo du litt uenig, Carl-Henrik. Du mente at jeg heller burde inn i et allerede etablert parti som Arbeiderpartiet eller Høyre. Men hvis vi ser på valget i Norge, så har jo Pasientfokus fra Finnmark gjort et brakvalg. Det veien å gå, at jeg egentlig burde flytte til Finnmark og starte der? Hvis du skal starte eget parti, så hjelper det å være i de fylkene hvor det kreves relativt få velgere per mandat. For sånn er det jo i Norge at vi har en arealfaktor som gjør at antall kvadratkilometer teller inn. Og det viktig for hvis du skal starte et nytt parti, det å få et fotfeste. Ikke sant? Hvis du da får et mandat inn på Stortinget, og så har du Sofie inn på Stortinget i tillegg, ikke sant? For et annet parti, da begynner vi å snakke. Så, men det vanskelig. Det sjelden du får nye varige partier. De ganske gamle, disse partiene våre, jevnt over. Så det vanskelig å konkurrere når det såpass veletablerte, sterke partiorganisasjoner som det vi har i Norge.
rett og slett veldig gode politiske partier. Mm. Og så det jo, har det jo vært valg i Russland også. Hvordan har det gått i forhold til i Norge? Jeg har fulgt det på Twitter. Ja. Mange interessante videoer, blant annet. Sånn, for eksempel en som står og prøver å dytte 50 stemmesedler samtidig, og skjønner at det ganske vanskelig. Ja. Hvis du prøver å legge ark i en konflutt, så det vrint. Mm. En annen hvor det da var kamera, og de som sto og skulle dytte stemmesedler oppi var klar over at det var kamera. Så det var en som stod og stilte seg foran, liksom, mellom stemmeuren og kamera. Ja. Så ser du fra et forheng, så ser du en arm som stikker ut og legger en etter en etter en stemmeseddel. Så i Russland så gikk det jo som ventet, altså i den type valgautoritære regimer eller valgdiktaturer som Russland, så vinner jo gjerne det sittende partiet, selv om man da alltid litt sånn på marginen. Og det var rapporter om juks, og det er jo ikke bare juks, men altså det er hvordan systemet er rigget til i forkant. Det er ofte det som skiller demokratier fra ikke-demokratiske systemer. Mm. At det er så vanskelig for opposisjonen å komme opp og frem og vinne frem, at alle vet hvem som vinner til slutt. Mm. Sofie, du er jo valgobservatør, blant alle de andre tingene du holder på med. Hva har du bitt av merke ved å følge valget i Russland? Det er jo litt det at man faktisk har videoer av folk som stapper stemmer ned i urner. Og det er veldig, altså, som valgobservatør så vil du jo ofte ikke se det selv i autoritære regimer. For at hvis du er et flink diktator, så trenger du ikke å stå der og stappe ekstra stemmene i stemmesedlene liksom på valgdagen, for du har allerede rigget noen systemer rundt til at du ikke må gjøre sånne brutale, åpenbare handlinger som kan filmes da. Det er veldig krunglet også, tenker jeg. Det er litt krunglet, ja. Vi får jo sånne e-poster før det skal være valgrunn i verden, som er sånn, har du lyst til å prøve å melde deg på eller søke om å få lov til å være en del av delegasjonen? Nei, hadde det ikke vært for det norske valget, så hadde jeg nok prøvd å få meg fri fra jobb til å observere det russiske, for det er jo et av de få valgene man kan observere, hvor man kanskje da ser den type åpenbar juks på denne måten. Men det er jo ikke, det er jo uro, altså for urolig å se at det er den veien det går da. Altså den utviklingen i Russland de siste 30 årene har jo ikke vært det noen kanskje litt optimistiske demokratiforskere hadde håpet, for sånn, på 90-tallet var jo en litt annen type dreining. Men nå ser du veldig tydelig fengsling av opposisjonsledere og veldig uelegant maktbruk da, hvis det gir noen mening. Altså hvis du er en elegant diktator, så kan du jo rigge mye mer til uten å måtte gå til så harde grep da. Mm. Karl Henrik, du snakker om at demokrati er en nedgangsbølge. Kan du kort fortelle hva du mener med det? Så Russland er jo et system som er representativt i så måte. Altså det er flere, det at det er en nedgangsbølge. Når vi snakker om bølger og motbølger i demokratihistorien, så ser vi ofte på de brede trendene i verden. Så la oss ta et gjennomsnitt av demokratinivået med et eller annet mål, og så se hvordan det gjennomsnittet beveger seg over tid. For eksempel om du da teller alle stater likt. Og nesten uansett hva slags demokratimål du bruker, eller hvordan du vekter gjennomsnittet, så har det vært en negativ tendens de siste årene, noe som jeg tror de fleste fanger opp bare å følge offentlig debatt. Men så er den er jo ikke så dyp ennå, får jeg vel si, som det man kanskje kan få inntrykk av når man ser på avisoppslag, eller man biter seg merke i alle de stedene hvor det er kupp og der hvor demokratiet faller. Men så er det fortsatt veldig mange land som går i andre retningen, og demokratier som holder stand. Så man må balansere den nedgangsbølgen med mot det å krisemaksimere, men det er ikke gladnyheter på demokratifronten nå de siste årene. Du sier at demokrati er ikke en destinasjon, men et ideal. Hva mener du med det? Så det er blant annet en statsviter, som amerikansk statsviter, som heter Robert Dahl, var veldig tydelig på dette her. Det er så mange demokratiforskere tenker på demokrati, at vi har noen prinsipper som definerer hva demokrati er. Si for eksempel politisk likhet, at alle borgere har lik mulighet på innflytelse. Det er klart, der er vi ikke i Norge heller i dag. Det er ikke sånn at vi alle sammen, uavhengig av hvor vi bor eller hvor mye penger vi har lik mulighet til å påvirke politikken. Og politikere kan begrense befolkningens kontroll over politikken, selv om vi har valg. Så det finnes måter å forbedre selv det norske systemet på. Vi kan komme lenger for å realisere de demokratiske idealene. Så det er på en måte et slags sånn en stjerne der oppe som vi kan strekke oss etter. Men så er det klart at et land som Norge ligger veldig mye nærmere den stjerna enn det de fleste andre land gjør. Altså vi må bare gå litt sånn kjapt tilbake til podcasten, og bare sånn for å få på plass noen grunnleggende ting. Altså hva er et
demokrati og hva skal til for at land demokratisk, bare så vi har med oss det videre inn i samtalen. Ja. Det jo godt, godt sted å begynne med. Det et ideal. Ja, ja. Ja. Nei, så det finnes mange forskjellige demokratidefinisjoner. Så jeg bruker å si det at hvis du spør 20 statsvitere, så får du kanskje 6 eller 7 forskjellige definisjoner av demokrati. Så det ikke helt vilt heller. Altså det en viss struktur der. Men det som ligger i kjernen på alle kan si, moderne demokratidefinisjoner, det valg, frie og rettferdige valg med stemmerett i alle voksne mennesker. Så da snakker vi altså om, ikke om torget i Aten, vi snakker om store nasjonalstater som styres via indirekte demokrati. Og da det viktig at vi kan velge hvem det som representerer oss og lage politikk. Og ikke nok med det, den konkurransen må være rigget til på en sånn måte at ikke alle vet at det Putin som vinner i forkant. Ikke sant? Det må være litt spenning, og det skal ikke være sånn at man prøver å endre på reglene i stedet for å ta reglene for gitt og konkurrere om å få flest mulig velgere basert på god politikk. Så det er helt i kjernen. Og så kan man legge på en hel masse forskjellige prinsipper på toppen av det. Blant annet liberale demokratidefinisjoner legger på en hel masse rettigheter som man ønsker beskyttet, sivile rettigheter for eksempel. Og i tillegg er man da veldig opptatt av at ikke den som har valgt makten, selv om du har fått makten gjennom fri og rettferdig valg, så skal du ikke ha muligheten til å misbruke den makten. Det skal være begrensninger på lederne våre. Så det en variant. Da. Det finnes mange andre varianter, men jeg tipper at du har flere spørsmål. Så. Ja, ja, fordi du lager nå en tilstandsanalyse sammen med dine kolleger Srianne Dahlum og Tore Wiig. Hva det dere håper å finne ut der? Altså, hva styrken og svakheten i det norske demokratiet? Ja. Det er KMD som har hatt et prosjekt på det og ønsket en tilstandsanalyse av det norske demokratiet, og det ligger helt tett opp til det vi allerede nå har snakket om. Altså, både den anerkjennelsen om at demokratiet et ideal, og selv et system som det norske, som alle er enige om veldig demokratisk på de fleste punkter, det har forbedringspotensialet. Og så ønsket de da å ta utgangspunkt i et bredt demokratibegrep med mange dimensjoner, så i tillegg til dette med valgdemokrati og liberalt demokrati, deliberativt demokrati, hvordan det vi snakker sammen, eller snakker til hverandre på sosiale medier, eller hvor det måtte være i den politiske debatten. Og så i tillegg deltakerdemokratiet, deltar vi bare i valg, eller vi med i sivilsamfunnet og prøver å påvirke, hva med lokalvalgene? Så de ønsker å måle disse ulike dimensjonene, nasjonalt, regionalt og lokalt. Så det vi da skal gjøre å sope sammen en hel masse demokratiindikatorer som alt finnes, og så skal vi spørre blant annet eksperter på det norske politiske systemet hva de tenker, hvordan de tenker at Norge gjør det hvis vi hever terskelen skikkelig. Altså hvis vi sier at for å nå opp til dette idealet her, så må det være nesten perfekt. Hvor det Norge da vil score når vi prøver å gjøre disse målene litt vanskeligere og tyngre å nå opp på? Og når kommer den endelige rapporten da? Så det slutten av neste år. Ja, det blir spennende. Kan jeg komme med et lite tilleggsspørsmål? Ja. Altså, skal dere gjøre spørreundersøkelser i befolkningen? Også, eller? Det er også planen. Men hovedtyngden her kommer til å være ekspertserver. Hadde du noen spørsmål eller innspill der? Nei, det var bare at det norske demokratiet skal da streve mot perfeksjon, at det selv her et forbedringspotensial, og det jo veldig interessant å fange det statistisk eller kvalitativt. Så og det vi da skal gjøre at vi skal prøve å lage mål som i utgangspunktet du kunne ha tatt med til Sverige eller Danmark, selv om de kanskje ikke har akkurat de samme lokalvalgsundersøkelsen som vi har å trekke på. Men tanken her at det skal kunne være sammenlignbart, og at det kunne ha blitt gjort andre steder også. Så, ja. Du har, altså apropos kolleger, så har du fått et spørsmål sendt inn fra en kollega, Ståle Wiig. Vi kan jo se på spørsmålet han har sendt inn. Hei, jeg heter Ståle Wiig. Jeg sosialantropolog ved Universitetet i Oslo. Og jeg forsker på arbeid, markeder, økonomi fra et antropologisk perspektiv. Jeg lurer på, hvis vi ser bort ifra den formelle politikken, disse prosessene som vi vanligvis tenker på når vi tenker på demokrati, partier, politiske prosesser, valg, hva den arenaen dere ser for dere hvor man kan gjøre størst framskritt, størst demokratiske framskritt i Norge, la oss si de neste 100 årene?
Jeg tenker ofte at det må være å utvikle mer demokrati på arbeidsplassen. Arbeidsplassen en institusjon som mange opplever som et diktatur, med overvåkning, kontroll, straffer og regler. Og likevel så underkaster vi oss ofte makten på arbeidsplassen, uten å helt tenke oss om. Men spørsmålet altså, hva den neste barrieren som vi kan strekke oss etter for å utvikle mer folkestyre i Norge utenfor den formelle politikken? Skole, utdanning, arbeid, kanskje internett. Jeg lurer på hva dere tror om det. Ja. Wow. Det var jo et veldig lett spørsmål det, å svare kjapt og greit på. Jeg liker at han også sier hva han selv tenker. Så la noen føringer der. Bekreftet alle mine positive fordommer om forskere. Sånn, det kan ikke holde det kort, det må komme en liten analyse. Men vi kan jo starte med deg da, Karl-Henrik, og så kan dere få svare hva dere tenker også. Ja, nå sitter jeg jo samme etasje som ja. Ståle, så er jeg nødt til å si noe annet nå, tenker jeg. Så kan jeg har noe å diskutere når vi møtes i gangen. Mm. Jeg tenker, han nevnte internett til slutt, og dette vi snakket om i forbindelse med internettet. Altså man har jo både organisasjonsliv og i skole og i andre, altså bredere samfunnsmessig, så er det jo noe ved... Nå blir det veldig akademisk, men man snakker om å redusere transaksjonskostnadene ofte. Ja. Man skal gjøre det mindre vanskelig å handle sammen og samarbeide. Mm. Og det gjelder også sånne ting som avstemninger, ikke sant? Raske avstemninger. Hvis man har organisasjoner med et styre som kanskje møtes i Oslo som har tett kontakt, men altså både i den formelle politikken, men også i organisasjonslivet og andre steder hvor vi samles, og vi har noen som er ledere, sameier, boligsameier for eksempel, så er det jo sånn at å benytte den nye teknologien til å kunne hente inn informasjon, hva som menigmann i organisasjonen ønsker, det kan jo være en sånn, ikke sant? Det er jo allerede på vei, men standardiserte måter å liksom klare å hente inn og stemme over ting, litt mer direkte demokrati, og det kan man tenke seg politikken, organisasjonslivet, egentlig i en klasse på en skole eller i arbeidslivet også. Ja, det handler jo om å bli sett og hørt, og at din stemme blir registrert. Og hvis du ser på hva som driver en del av de autoritære angrepene på demokratier, så er det jo opplevelsen av å bli neglisjert, eller at du har lang avstand til makthaverne, som gjerne da er i storbyene. Mm. Og da ser vi også hvordan internett har et demokratiserende potensial, fordi du nettopp kan være en aktiv stemme, du kan forme, du kan si hva du mener, og også forbigå styresmaktene delvis. Men det demokratiserende potensialet kan jo da så da bli det motsatte. Det kan også bli brukt til å angripe det liberale demokratiet. Så det er jo et tosidig vesen dette her. Ja, jeg er jo enig med alt som har blitt sagt så langt. Jeg tenker noe jeg tenker veldig mye på, det er hvor, i hvilken stor grad ikke-statlige aktører, for oss å bruke lette, ikke-akademiske ord, men ikke-statlige aktører, hvilken type innvirkning de har på våre liv, og hvilken type rammer de kan sette for ganske store deler av vårt liv. Og da er det jo, det som i debatten nå er jo type Facebook og Instagram. Så denne uken har The Wall Street Journal gjort en del gravejournalistikk inne i Facebook, som da eier Instagram, hvor det har kommet ut med en rapport som viser at Facebook vet, eller har gjort studier hvor de vet hvor skadelige sosiale medier kan være, særlig for unge da. Unge personer, vi snakker om mental helse. Mm. Og at når de har når Mark Zuckerberg har vittnet om dette for ikke så lenge siden i kongressen, så antageligvis, med mindre han har vært helt blind for denne forskningsenheten internt sitt eget selskap, løyet under ed. Og det, tenker jeg, det er et sånt problem for den tradisjonelle politikken. For det at hvor mye kan vårt politiske system påvirker Facebook, og det er alt fra skatt til hvilken rammer de setter til for vår ytringsfrihet og så videre. Og det tenker jeg er et av de store problemene som demokrati, altså vårt styresett, vil hanskes med i årene som kommer, som allerede har vært et problem, men vil være et økende problem, som av og til skremmer meg litt. Altså jeg forsker jo vanligvis på internasjonal strafferett, typ sånn krigsforbrytelse, folkemord. Og jeg leste en bok om Facebook i sommer, som viste blant annet, vid et helt kapittel til hvordan Facebook ble brukt i folkemord i Myanmar. Og det hadde jeg ikke trodd var mulig for 10 år siden. Og det tenker jeg at det er et... det reguleringspresset, da kommer jo det normale politiske systemet inn. Hvordan man skal løse det i tiderne som kommer,
jeg tror vi bare på starten av hvordan nasjonalstaten skal forme seg til det. Jeg vet ikke om noen av dere har lest Ready Player One, for å kaste sånn sci-fi. Nei, det var en sånn stor film for noen år siden, men boken er mye bedre. Men det handler liksom om sånn 20, 30, 40 år i fremtiden, hvor vi alle egentlig lever virtuelle liv. Du går på skolen virtuelt, hele livet ditt er virtuelt, du jobber virtuelt, du våkner på morgenen, så setter du på et headset, og så er du hele livet ditt virtuelt. Og i den dystopiske fremtiden der, så har jo nasjonalstaten ingen verdi egentlig. For det det selskap som eier disse virtuelle arenene, som setter egentlig rammene for hvordan du lever livet ditt. Og det er noe jeg tenker mye på da. For tid til annen. Katrine? Ja, nei, det går i retning av mer trafikkregler på internett, og mer fokus også på digital dannelse, både blant de eldre selvfølgelig, men også blant de som er digitale natives, da, som er født inn med smarttelefoner. Og jeg har dekket til min, og det er liksom telefonskam. Men apropos Facebook og Silicon Valley, jeg var der for et par år siden på jobb, og da kom de bort til meg og satt på en kafé med denne telefonen, skulle FaceTime hjem og sa, excuse me ma'am, we have a known phone policy here. Ingen telefoner. Det er smarttelefonskam, og det er kommet tidligere til Silicon Valley, hvor de vet konsekvensene av narkotisk avhengighet av tommel opp og likes. Så vi er jo selvfølgelig en generasjon som er blitt veldig avhengig av det. Og så er det et demokratiserende potensial, og så har det også da en skyggeside som blir brukt i massiv spredning av dehumaniserende desinformasjon. Altså, og dette at reguleringene og på måte også de normene vi prøver å motvirke den her uheldige adferden med, at den kommer etterpå, det er jo noe ganske vanlig. Man snakker ofte om regulatory lag, at reglene kommer, teknologien først, og så kommer reglene etterpå. Så det tror jeg blir kjempeviktig, og det er jo på en måte allerede i gang. Det er ofte sånn at det er skandaler, som folkemord i Myanmar, ikke sant? Det er sånne ting som også fikk Facebook til å sette i gang med egne grupper og prøve å spille litt mer ball med politikerne. Men dette her kommer garantert til å bli kraftigere regulert, og da håper jeg at det nærmeste vi kommer i dystopien er korona-hjemmekontoret, og at det fortsatt er staten som kan regulere de selskapene, men det er jo, det hørtes veldig, veldig spennende ut. Ja. Det minner meg litt om hjemmekontoret, den som bare sier. Jo, men jeg tenkte på det litt under hjemmekontorsiden, at det er jo, vi levde jo litt sånn da nesten. Ja. Men det med Myanmar er også det som er så fascinerende, de menneskerettsaktivistene som snakket til journalisten i boken, det er ikke forskning per nå, men det kommer til å bli skrevet mye forskning på dette. Det var jo at befolkningen i Myanmar var veldig preppet til å forstå regimepropaganda når det kom i vanlige medier. Altså, hvis de fikk avisen for eksempel, så var de fleste folk veldig opptatt til å være ganske regimekritiske, så de visste, de vet at de lever i et autoritært styre. Men når de, for mange av dem så var Facebook den første måten de kom på internett, så det de sa i boken var at altså på lokalspråket der så er Facebook egentlig ordet for internett. Så det, når de var på Facebook, så skjønte de ikke at den munken der skriver egentlig noe som er regimepropaganda. For det å identifisere regimepropaganda når det kom i den formen, med masse hyggelige bilder, ikke sant? Og annen type språk, det gjorde de ikke. Så de skjønte ikke at de var en radikaliseringsprosess med disinformasjon, som de var mye flinkere, mente disse menneskerettsaktivistene, til å skjønne når de fikk det på andre måter. Og det satt mine tanker veldig, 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 veldig i gang da. Altså, og det er jo, det ser man jo selv når man ser forskjellige nyhetssaker. Det er jo flere ganger som altså, må kikke to ganger for å si, er dette her ekte, eller er det fake news, for å bruke et begrep som har blitt litt belastet. Men det som er, jeg tror det er mye, mye vanskeligere enn en del mer sånn tradisjonelle medier, men igjen for å være optimist, altså, det har blitt gjort noen studier på evne til å klare å gjenkjenne fake news. Og det man finner der er jo at de yngre er mye flinkere enn de eldste. Så det har vokst opp med det, bevisstgjøring av det, kanskje til og med etter hvert i skoleverket mer og mer, og at man er vant til å leve på nett. Det tror jeg kommer til å motvirke noe av det. Men når det kommer og tar oss sånn overraskende, ja. Da er det farlig. Altså. Ja, nå er vi jo inne på dette med altså, desinformasjon og ytringsfrihet, fake news, og altså, Trump og angrepet på Capitol Hill satt jo en støkk i mange, inkludert meg selv. Og du forsker på dette, Katrine, altså på digitale subkulturer og alternative medier. Er det egentlig så ille som vi kan få inntrykk av i mediene? Altså, bør vi være redde for den utviklingen? Nei, for å ta opp også det poenget som er sagt der, er at
det er mange studier som viser at vi er jo ikke sånn passive konsumenter av propaganda på internett. Vi tar oss selektivt, tar det vi vil ta, kan man si. Men så er det noen studier som viser at jo, du kan også ende i en sånn radikaliseringstunnel hvor du blir algoritmisk forført inn i konspirasjonsnarrativer og i desinformasjon, og spesielt hvis også det gir deg opplevelse av agens, det vil si at du er en slags medforfatter, det er ikke bare en diktator som sier her er propagandaen, svelg det, du er faktisk en som utformer den propagandaen og sender den videre. Mm. Og hvis du så, jeg studerte jo da disse digitale nettplattformene i forkant av stormingen av kongressen, og da var det jo veldig voldsforherligende, det var oppfordringer til vold, og det ble spredt på mange plattformer av ulike aktører. Noen var jo åpne hvit overmaktaktører, andre var mer kun konspirasjonsteoretikere, QAnon var jo da opphav i Chanmiljø, så det var en rekke ulike aktører som kom sammen i en sånn voldelig eskalering av internettkultur. Så da så du faktisk at det er organisasjoner som oppstod på internett og ikke i den fysiske verden, så det gir mening å snakke om en sånn postorganisatorisk cyberkultur. Det er litt vanskelig her, men altså hvordan nå, fordi vi lever så skjermediert og digitalt, at det er mange som da faktisk blir med, ikke i et parti med partimøter, men at du opplever et fellesskap på nett, og så går du ut i gaten etter at du treffer hverandre på nett. Ja, og i podcasten Sofie Kuper Norge så snakker du også en del om fiendebilder for å skape splid. Kan du fortelle litt om hva det innebærer? Så fiendebilder er en veldig viktig del av propaganda historisk, og det retter seg ofte mot minoriteter. Og det klassiske er jo antisemittisk. Det har vi sett historisk, avhumanisering av jøder og konspirasjonsanklager om at det er mektige jøder som vil oppnå verdensherredømme og står blant hemmelige planer. Og andre versjoner er jo muslimfientlige, slik som også de ideene som drev flere terrorangrep i Vesten, inkludert i Norge. Så fiendebilder er veldig viktig for å lage noen grupper til syndebukker. Og da kan du også ha denne todelingen, oss mot dem, det gode mot det onde. Og så har du en kampanje hvor du da setter deg selv selvfølgelig på den gode side, og at du er en forkjemper av demokrati, er det noen som sier, eller du er en forkjemper for white supremacy, hvis du tenker på den amerikanske konteksten. Og alle disse fiendebildene blir da aktivt brukt i propaganda. Så det er derfor det er også et farlig potensial. Vi skal ikke være redde, men det er absolutt noe som man må jobbe aktivt mot. Ja, for altså, QAnon i USA, kan det skje noe sånt i Norge? Altså, hvordan står det til i Norge sammenlignet med USA og disse lukkede forumene og hvordan det sprer seg på internett? Så, utgangspunktet er jo at det norske demokratiet er mer robust. Det er et høytillitssamfunn, men vi er jo selvfølgelig en del av en internettverden her også. Mm. Så det vil si at disse fiendebildene, konspirasjonsanklager, desinformasjon, og også alt det fantastiske med internett, det sprer seg jo lynraskt på tvers av alle kontinenter. Og vi har hatt også demonstrasjoner, fysiske ansamlinger, hvor du har aktivister som kommer ut fra nettsubkulturer og er også motivert av de samme teoriene, og også delvis også QAnon. Og QAnon-konspirasjonsteorien har jo vært tiltrekkende, fordi den også har et lekelement. Jeg vet ikke om dere har sett en dokumentaren på HBO om 8chan for eksempel. Og det er jo det at hvorfor du blir hooked på det for mange er jo at det er et lekelement. Du skal finne koder, du skal dekode. Du er en miniforsker selv, du avviser vitenskapelig kunnskap, du avviser også etter hvert demokratiet, konvensjonelle medier, partier. Og så er du i en egen skyggeoffentlighet hvor du er en sannhetssøkende frihetsforkjemper som sitter og dekoder. Du er inne i denne matrixen. Og det har jo også da en affektiv dimensjon. Det er jo veldig følelsesdrevet dette her. Og det er en sterk scene i den dokumentaren hvor han ser opp på nyhetene i en bar. Så sier han sånn, I don't know om han sier det ordet, men det relaterer ikke jeg meg til. Det er et så sterkt bilde. Han bare, det angår ikke meg. Og da er du inne i den skyggeoffentligheten som jo i et polarisert USA nå er ganske destruktivt. Ja. Mm. Jeg så jo også den Q into the Storm, og altså, jeg føler at
det var jo også, litt fordi at det er samtidig det som har skjedd her, at det er en journalist som ganske tidlig i bildet er interessert i 8chan, og så begynner han å liksom skal gjøre en dokumentar om det, og så blir det en dokumentar om QAnon etter hvert, og så blir det en sånn jaktverden rundt om QAnon, så ender det med stormingen av kongressen. Så han la jo ikke dokumentaren i etterkant av stormingen, liksom, dette er sånn real time, han følger det. Og jeg tenker jo, den kunne vært kuttet med 2 timer, for det er ganske mye der som jeg tror er mest interessant for han, og kanskje ikke like interessant for oss. Men jeg følte jo veldig på det at, i og med at en av mine andre ymse roller er USA-ekspert, det er veldig ymst, så liksom, føler jeg at jeg har liksom levd liksom det siste året fra dette rare USA-ekspertperspektivet da. Og så ser du, og så har jeg liksom, har lest om QAnon, men jeg har ikke skjønt det, og har skjønt det vært litt sånn sprøtt og morsomt. Og så står jeg der plutselig og ser direkte sending på NRK med storming av kongressen. Da er det ikke så morsomt. Og, det liksom, og så var det sånn, hva skjedde? Og da det, å se den dokumentarfilmen i etterkant, det er, og også møte folk i Norge som av samme oppfatning, det har vært sterkt, rett og slett. Det har vært, ja. Men det er noen antropologer som har analysert The Storm, altså ja, denne her, som en form for moderne rumor og witchcraft accusation. Ikke sant? De ser at det er rykter som sprer seg veldig raskt, og så er det på jakt etter den som må utryddes før det nye kan gjenoppstå, som jo er kjernen i fascismen egentlig. Og da ser vi jo at vi har teknologien nå til at rykter kan spre seg veldig raskt. Og spesielt da hvis du har en innenfor med sitt parti som sier at dette valget er rigget, og som sier at mine motstandere er ikke legitime motstandere, og som nekter å gå fredelig eller ha en fredelig maktoverføring, som jo er kjennetegn ved demokratiet. Så det var jo i en meget spesiell situasjon at du hadde faktisk en aspirerende autokrat som nektet å gi fra seg makten fredelig. Hva betyr autokrat igjen? Spør for en venn. Diktator. Diktator, ja. Jeg kan ikke si bare, kan man ikke bare si diktator? Men det har kommet inn et spørsmål til fra Ståle Vig, som også går på dette med internettet. Skal vi se på det? Ståle er aktiv. Han er aktiv, ja. Hei igjen. Jeg har et spørsmål til. Det norske datatilsynet har akkurat bestemt at de ikke vil opprette en egen Facebook-side for sitt statlige tilsynsorgan. På grunn av personvernhelsyn, skepsis til hva dataene kan brukes til på Facebook. Og dette er jo selvfølgelig en del av en trend vi har sett de siste årene, at store aktører på internett som Twitter, Facebook, Google har fått kritikk for at de undergraver den demokratiske prosessen. Det rare er at denne kritikken er det motsatte av det internettpionerene i Silicon Valley sa da internett kom, om hva dette var og hva dette skulle være. Det skulle være en demokratisk revolusjon på internett, et verktøy som gjorde at det ble mer medbestemmelse, mer og bedre informasjon og opplysning i befolkningen. At internett var et enormt demokratiprosjekt. Er det det? Stemmer det? Er internett en demokratiserende kraft? Og hvis ikke, hva må til for å gjøre internett mer demokratisk? Hva må til for at internett kan bli en demokratiserende kraft? Karl-Henrik, skal jeg begynne? Ordet er ditt. Begynne med det mest forskersvaret jeg kan komme på da. Ja, gjør det. Både ja og nei. Oh. Det er litt politikersvar også. Fint om du da sier på den ene siden og på den andre siden. Ja. Ja. Mm. Altså det er to momenter med ved internett, eller det er flere momenter ved internett, åpenbart. Men det ene, altså det som ofte forbindes med den demokratiserende kraften, det er nummer en, dette med at du sprer kunnskap til folket, og man har jo veldig mange korrupsjonsskandaler som har blitt avdekket og spredd. Man har mulighet til å delta i debatter, sånn at du får desentralisert, og at alle får være med. Bredere deltakelse i en del prosesser, det er, og spredning av kunnskap, det er jo i seg selv demokratiserende. Så det er en demokratiserende funksjon. Det andre er, hvis du er i et autoritært regime, og du skal prøve å koordinere hvilken plass du skal møtes på, for å velte diktatoren. Skal vi møtes på Tahrirplassen eller et annet sted hvis man er i Kairo, så er jo denne koordineringsfunksjonen, ikke sant, med sosiale medier, den kan brukes da til å koordinere demonstrasjoner mot kongressen i USA eller i Tunisia eller i den arabiske våren. Men i utgangspunktet, det at de mange kan gå sammen og lett finne sammen, selv folk du ikke kjenner,
liksom, for folk i gatene er en av de farligste tingene du kan se hvis du, hvis du er diktator, hvis, hvis du får store protester mot deg. Ikke bare kan det bli revolusjon, men militæret kan gripe inn og kuppe deg. Mm. Så i så måte så har det, er det ikke tvil om at, at internett i enkelte tilfeller har bidratt til demokratiseringer mm. som ved, ved massemobilisering. Så er det de tingene som peker i andre, andre retningen. Og så skal jeg love å oppsummere til slutt, så Ståle får et konkret ja. Svar. Men det er jo, kontrollfunksjonen er jo det viktigste. Ikke sant? At dette her kan regimene bruke til å kontrollere, sensurere, følge med, sånt, lage systemer som, hvor du kan se hvem er det som har vært inne og ser på antiregimesider, for eksempel. Da sender vi et par agenter til døra, døra hans. Mm. Så hvis du har veldig høy kapasitet til å regulere internett og overvåke, så er dette et kjempenyttig verktøy for en autoritær leder. Og du kan også bruke den som for eksempel Erdogan gjorde da han klarte å slå vekk dette kuppforsøket. Han gikk, liksom, kommer selv opp og liksom, bruker medier for å få sine, sine støttespillere til å holde an med makten. Men, så det, det har blitt gjort mye god forskning, blant annet av to statsvitere, hvorav den ene nordmann Espen Gelmuden Rød og Nils Weidmann. De har en kjempeflott bok på dette med internett i autoritære regimer. Og dette, ikke sant, og svaren er ofte, ja, jo, men det avhenger av, er internett demokratiserende eller ikke? Men stort sett så finner de, om noe, så er internett et veldig nyttig virkemiddel for autoritære regimer til å holde på makten, først og fremst. Og det har kanskje endret seg litt over tid, og muligens etter hvert som man har fått bedre teknologi til å kontrollere. Men det, det ser ikke veldig, hvis du tar og så setter opp pluss og minus, så er det ikke sånn at internett åpenbart er demokratiserende hvis du ser på sånne store regimeendringer mellom demokratier og diktaturer. Så, ikke sant? Så dette er et, først og fremst fordi det kan være et kontrollverktøy for disse diktaturene. Mm. Katrine? Ja, nei, ja, egentlig det du også sa, at det kan bli brukt til både kreativ motmakt og motkultur, men også til overvåkning og kontroll for en diktator. Mm. Så ja. Men ja, ja. Altså, jeg er jo litt sånn Facebook-generasjon i den forstand. Jeg begynte på LSE på bachelorgraden min det året Facebook ble lansert. Og mitt universitet var en av de første universitetene utenfor USA, for først var det en sånn Ivy League-thing, så det var bare en lite universitet som fikk lov til å joine. For du begynte på bachelor over 17, ikke sant? Ja, ja. Eller, ja, ikke sant? Ja. På videregående bare begynte da? Nei, jeg er gammel nå. Men da, da husker jeg at jeg hadde liksom menneskerettigheter, da husker jeg en av foreleserne var sånn at dette her er fantastisk, sant? Twitter kommer til å revolusjonere det offentlige ordskiftet, demokrati, sant? Det var ikke måte på optimismenivået. Og det tenkte jeg veldig på når jeg skulle, Annine Kjærlf kunne ikke holde sin årlige forelesning for andreårsstudentene i JUS i ytringsfrihet, så jeg, liksom, jeg var stedfortreder for henne et semester. Og da måtte jeg liksom reflektere, dette var sånn 2018. Liksom, tenkte man da på at Twitter og Facebook var liksom det beste som har sett det offentlige ordskiftet? Nei. Hele diskusjonen da var liksom sånn, hvordan har vi gått fra å tenke at liksom den idébrytningen og sannhetssøken som kommer til å skje via internett, hvor vi alle ble mer opplyste, og skulle vi bryne ideer mot hverandre, skulle de beste ideene vinne frem, ikke sant? Hva endte vi opp med i 2018? Jo, at Flat Earthers hadde verdenskonferanse, ikke sant? Hvordan har det skjedd, tenker jeg. Liksom, det, var sånn, hva er, liksom, det hadde veldig få av oss trodd i 2005, når disse mediene kom. Og jeg tenker at vi er jo midt inne i denne endringen, men jeg har jo også bodd i Singapore. Og der har de jo et, jeg vet jo teoretisk at de har et utrolig sterkt overvåkningsregime av vanlige personer der. Jeg bodde der sist, så var det, vi bodde der på 90-tallet da jeg var liten, og så bodde foreldrene mine der mens jeg var student. Og da hadde jeg nettopp vært praktikant ved ambassaden i Haag. Og i Haag så er jo hasj lovlig. Og jeg røkte aldri selv, for jeg visste jo at jeg skulle hjem på ferie til foreldrene mine i et land hvor du har dødsstraff for narkotika. Det setter jo ting på spissen. Men jeg husker jeg satt i sengen min i Singapore og så googlet sånn, liksom, kan du liksom få hår, kan du teste positivt hvis du har liksom vært i et rom med marihuana, liksom sånn, hvor mye skal til? Og så hadde jeg en sånn realitet, en sånn, oh shit, ikke sant? Dette googlet jeg. Dette blir fanget. Du har sånn, oh shit, ikke google, liksom, delete. Og, liksom, og da tenker du sånn, ja, for det tok de interessert i tenåringsjenter som googler det, det tror jeg ikke, eller folk i begynnelsen av 20-årene, men det redskapet der, og du ser måten Kina utvikler på 10 år senere, det er en av de store utfordringene som vi står midt inne i, tenker jeg. Ja, også det med digital nasjonalisme, altså, jeg husker også da jeg fikk Facebook, det må ha vært i 2007, det var også på LSI, ja. Ja. Ja.
Og da husker jeg stilte spørsmål til veilederen min, han var jo da litt eldre, gått opp i 70-årene, om jeg kunne forske på hvordan mine informanter, da bodde jeg i Israel, brukte Facebook, for jeg så at alle byttet til et bilde av en soldat, Gilad Shalit, som var kidnappet av Hamas i forbindelse med, ja. Å nei, det var, hva var det for noe, ikke sant? Det var veldig, og så 10 år etterpå så publiseres avhandlinger, bøker. Så det går jo veldig, det har gått veldig raskt. Men det mye forskning viser nå er jo også hvordan da Facebook digitale medier bruker til å forsterke grensene for nasjonalstaten, og spesielt også når det gjelder ekskluderende nasjonalisme, eller det brukes også i forfølgelse av minoriteter som vi har sett i Myanmar og andre steder. Jeg kan nevne enda, siden vi inne på måter sosiale medier, eller altså internett generelt, kan brukes på av autoritære regimer til å holde på makten. Altså, fordi denne overvåkningen som Sofie snakker om, og, ikke sant, så selv om ikke de kommer inn døra etter at du har googlet, så kanskje de har den informasjonen der, så kan de bruke neste gang du sier noe dumt mot regimet. Men det brukes jo på en del andre måter også. Ikke sant? Problemet er når du ikke har ordentlig valg, så er det veldig vanskelig å vite hva det er som rører seg ute i befolkningen. Altså, er det sånn at de vil bygge flere skoler, eller vil de bygge nye sykehus? Eller kanskje de vil ha en kulturfestival? Ikke sant? Det er vanskelig å vite som diktator. Og hvis du er diktator, så kommer jo alle og bare sier det, akkurat det de tror at du vil høre. Så det er veldig vanskelig å stole på folk også. Så man begynt med, blant annet, jeg vil tippe det her i Singapore også, at de bruker sånn utstrakt, sånn, hvor du kan, i hvert fall i Kina, at du kan melde inn forskjellige, både også klagemål som du har. Altså hvis det er noe du er misfornøyd med, så skal det være trygt å melde det inn. Altså rett og slett bruke det som en kanal for å få informasjon, for da kan du på en måte kaste penger etter og styre politikken på en sånn måte at ikke folk blir for sur og for forbannet. Og der ble det gjort et kjempekult eksperiment av noen amerikanske statsvitere, som da sjekker, så de sender inn liksom ellers like beskjed da, til denne siden i Kina, og så ser de liksom, når er det de får respons. Ikke sant? Er det når de sier at de er forbannet, er det når de liksom lovpriser regime? Nei, det funker ikke så bra. Men det som funket ganske bra, det var hvis du sier at jeg og vennene mine, og vi har tenkt å gjøre noe med det sammen, vi har tenkt å protestere, med en gang du begynner å hinte til kollektiv samhandling, da kom svarene tikkende inn. Så dette var en sånn fin måte å liksom sørge for at ikke det blir såpass mye frustrasjon, og at folk går sammen og begynner å protestere. Da setter vi inn pengene der, i det lokale området. Så dette kan brukes ganske kreativt. Det viser hvordan, ja. Jeg har en kjepphest. Når vi snakker om deltakelse på internett, så må vi snakke litt om netthets. Det er noe jeg er veldig engasjert i. Og det har jo blitt sagt av generalsekretær i Amnesty at den største trusselen mot ytringsfrihet er netthets. Hva tenker dere om det? For vi må snakke litt om netthets. Om det altså begrenser demokratiet, og ikke sant, hvem skal delta, hvordan, ja, hva det kan koste da. Hva er konsekvensene? Ja, det er et kjempeproblem og et økende problem. Og så har vi jo lovgivning som gjør at visse ytringer, hatytringer, er kriminalisert. Så på en måte den er grei, fordi effekten er jo at mange vegrer seg for å delta i et offentlig ordskifte, fordi de opplever kriminelle ytringer, for eksempel, eller i verste fall handlinger. Men i tillegg så er det jo også mange ytringer som kanskje da ikke er juridisk ulovlige, men som likevel kan ha samme effekten. Så der kommer også dette med dannelse inn, da, ikke sant? Hvordan, ikke bare regler skal vi ha på internett, men hvordan skal vi forholde oss til uenighet i et liberalt demokrati, da, som er kjennetegnet av også respekt for den uenigheten. Men ja, netthets er et kjempeproblem, og vi vet også da at det er spesielt som forskning for seringsviser, og så politikere også som er utsatt for det. Det er også kvinner, minoriteter. Så det er mange demokratiske dimensjoner. Altså, en ting er at det er tungt psykologisk, ikke sant? Det er jo ikke noe vi ønsker oss i samfunnet generelt, men det er nettopp det når selvsensuren begynner å slå inn, så har du et ytringsfrihetsproblem. Og hvis den slår ut ulikt for ulike grupper, så har du også et sånn, da har du et annet demokratisk problem, at du kan risikere at det påvirker hvem er det som tar ord i debatt, hvem er det som tør å ytre seg, ikke sant? Så at det har en kjønnsdimensjon, altså det er en empirisk ting, at det kanskje slår ekstra hardt ut for unge jenter, for eksempel, og enda sterkere for innvandrere, vel, da blir det enda høyere terskel for å ytre seg.
Så det klart det gjør noe med hvem det som da deltar i debatter og som kanskje går videre i politikk. Altså det kan ha ganske dramatiske ringvirkninger for representasjon og likhet mellom grupper. Men jeg tenker, så i utgangspunktet, om det den mest dramatiske trusselen mot ytringsfrihet, kanskje i systemet hvor ytringsfriheten i utgangspunktet godt beskyttet. Ja. Mm. Så direkte sensur er jo knallhardt hvis du blir skutt for å ha sagt noe, eller tatt av nettet eller noe sånt. Mm. Men det klart, selvsensur jo også veldig mye brukt. Altså det jo det ofte autoritære regimer også håper på å oppnå. Folk bare ikke snakker, det så mye greiere enn å gå rundt og skyte folk, det at de bare holder kjeft. Så det ser man også fra en del regimer. Hvis det noen som skriver noe regimekritisk, så det plutselig 200 Twitter-kontor som på og kritiserer og hetser og går på personer. Så dette har du jo funnet ut, disse diktatorene nå. Men nå snakker vi kanskje om den største trusselen i Norge da. Ja. Ja, mot ytringsfriheten. Altså det vi dessverre så etter valget her var at første kandidaten for Høyre i, jeg tror det var Finnmark, en ung mann, opplevde så mye netthets under valget at han ikke kommer, siden han kommer til å trekke seg fra politikken, han ble jo ikke valgt. Men det veldig alvorlig, altså vi vil jo at unge personer skal synes det interessant å stille til valg. Det jo litt sånn stålsettende å se da liksom han, en hvit ung mann da, som ikke nødvendigvis tenker jeg liksom, får det mest, og jeg hadde jo aldri hørt om han før, men tenker sånn, det jo ikke en person som sikkert lokalt kjent i Finnmark, men at han da velger å trekke seg fra politikken etter et demokratisk valg, det synes jeg veldig vanskelig. Og dette var jo noe vi, jeg satt jo i valglovutvalget, som skrev nynorsk, eller forslag til nynorsk valglov, for vi ser hva Stortinget gjør, men dette var en av de problemstillingene som vi ville, eller vi fikk liksom innspill å ta tak i. Det var både netthets, men også desinformasjon i valg. Og jeg må være så ærlig og si at det greide vi ikke å lande noe svar på. Altså vi var litt sånn at hvis vi skal utrede alle liksom ytringsfrihetsperspektivene på de spørsmålene, så trenger vi 3 år til. Da blir det ikke noen ny norsk valglov. Liksom, det er nok å krangle om sperregrenser og distriktsmandater og utjevning. Liksom, det er mer enn nok det. Men det var veldig sånn, det var frustrerende, for på den ene siden så skjønner vi alle at desinformasjon i valg er, og hets, ikke sant, av politikere kan være veldig drepende. Men på den andre siden så er vi jo bundet av masse menneskerettigheter som vi kjempestolt av, som setter visse begrensninger på hva vi kan gripe inn, ikke sant? For spørsmålet, for det, selv om enkelte av medlemmene ønsket at vi skulle virkelig gå inn i dette, så er det sånn spørsmålet, hvem skal regulere det ytringsrommet i et valg? Hvem skal stemple en uttalelse fra en politisk kandidat som desinformasjon? Skal du ha et statlig byrå som gjør det? Sånn, derfor er masse sånne ullende menneskerettsviber med en gang. Det jo, de statlige regimene som gjør sånne ting er jo sånn Singapore, Russland. Altså det at en statlig aktør skal definere sannheten og sensurere politikere som stiller til valg utifra det, det er ikke bærekraftig. Og da har vi, sånn som du sier, lovgiver henger litt etter, og da har vi regulativt ikke kommet på en god måte å gjøre det på. Det er litt det samme med netthets, at vi kan regulere visse typer ytringer, men det er jo, der skjærer europeiske menneskerettskonvensjonen inn, og det er visse typer former for lettere hets, da, om det man kan kalle noe lettere hets, som man ikke kan regulere på samme måten. Og det, igjen, dette er en av de sånn, demokratiske utfordringene i vår tid, som vi må tenke veldig nøye gjennom hvordan vi skal regulere, for det er veldig enkelt å trå feil, da. Katrine? Ja, det hensynet der absolutt, mellom å ikke, på den ene siden har du de store teknologiselskapene som skal deplattforme og ha lister med hva som er lov og hva som ikke er lov, og så skal det veies opp også mot ytringsfrihet og det å være en digital verdensborger. Så det kjempevanskelig, men vi vet også igjen dette tohodede internettet, da, det har skapt en gullalder for intimideringskampanjer, og veldig målrettet også, som kan også være hjulpet av metadata og algoritmer som assisterer i at det kan føles og oppleves veldig massivt for den som blir utsatt for det. Så ja, holdningskampanjer, digital danse, alt dette her er også andre spor å jobbe med, da. Men altså, når man snakker om at politikere er særlig utsatt, så er det liksom interessant å se på hva er god kildekritikk, hva er god opposisjonskritikk. Og i podcasten Sofie Kupper Norge så hadde jeg en veldig interessant prat med jusprofessor Hans Petter Graver, der vi snakket litt om tillit til myndighetene og nettopp dette med å kritisere myndighetene hvis du tror feil, eller nå under pandemien, ikke sant? Så hvor går liksom forskjellen mellom det å være kritisk med rette og å bli Chartersvein? Altså, det har vi jo alle sett nå.
at det kan gå veldig gærent. Han kastet jo munnbind på bålet og så videre. Sofie er da partneren til Svarte Svein i Alle mot alle på TV Norge. Ja, da, det er leit å meddele. Altså, det er en setning, det er premiere på setningen at jeg har vært i samme kohort som Svarte Svein. Så det er jo, ja, det er ikke det som står øverst på min CV. Men i praten med Hans Petter så snakket vi om denne dugnadsånden, ikke sant? At vi har bidratt og vi må alle være lydige. Og så sa jo han at ja, men det er ikke bare å være liksom flink og bidra i dugnaden, det er jo også lydighet. Og at det er flere eksempler der hvor restriksjoner eller lovforslag ikke nødvendigvis har vært demokratiske. Tenkte vi skulle snakke litt om det. Du rakk opp på hånda der. Ja, han har jo skrevet mye om hvordan også unntakslovgivning ble brukt under pandemien. Tidlig var han ute med å kritisere det. Så det er jo privilegiet til en professor og til akademikere at vi ikke skal være så lydige autoritetstro. Vi skal faktisk også bruke kritisk teori, maktperspektivet for å analysere hvordan makt blir brukt og potensielt misbrukt. Og der har vi også demokratiets vaktbisjer, andre. Vi hadde jo møte med Kadhafi Saman også, som definitivt også snakket om medienes vaktbisjerfunksjon. Så du kan si at det er også derfor også akademisk frihet er viktig, så akademikere og journalister, deler den litt rollen da, i forhold til å kritisere makten. Ja, altså, jeg synes dette er vanskelig, altså hele den diskusjonen rundt tillit og lydighet og finne den balansen. I det store og det hele så tenker jeg at denne tilliten til det politiske systemet, at prosessene på en måte, at de går som de skal, at vi stoler på at de, selv om vi taper i valg, at motstanderpartiet gjør som de skal, at ikke vi går rundt med foliehatten på og prøver å finne problemer. Det, jeg tror i det store og det hele det er en kjempestyrke, eller jeg er helt sikker på at det er en kjempestyrke. Det gjør at politiske systemet virker mer som smurt, og tillit er også viktig for at man skal kunne tørre å gi fra seg makten til andre. Men det er klart, når det går over i blind tillit, altså selv når det begynner å komme bevis på at noe har gått feil. Og hvis du ikke er villig til å justere, hvis du da ikke har noen som er villig til å grave eller fordømme de som har trådt over streken, fordi du stoler så mye på, og gjerne ikke sant, din favorittpolitiker, da har du et kjempeproblem. Da får du den der fotballfan-effekten som er kjempefarlig, så man bør ha tillit til prosessen og institusjonene, men så må du være villig til å snu og være kritisk med en gang du begynner å se empirisk belegg for noe annet. Og så må det være muligheter for at de som skal forvalte tilliten vår, at de skal vite at de kan bli sett i kortene. Og de for eksempel skaffer seg ekstra boliger og den type ting, så skal det komme fram. Det er kjempeviktig. Ja. Ja, det er utrolig viktig også da med begrensninger på makt, fordi Anne Applebaum skriver i Demokratiets svanesang om disse tilretteleggerne, altså ja-mennesker, som bare har lyst til å oppnå egen makt, og derfor ikke sier imot når de ser maktmisbruk. Hun snakker da spesifikt om republikanere som tilrettelegger for maktmisbruk i en amerikansk kontekst. Så det er jo veldig viktig der å ha en viss ryggmargsrefleks og i møte med åpenbare maktmisbruk. Ja. Jeg synes det som var interessant var at vi i Norge har jo ikke hatt en tradisjon for å ha unntakslovgivning eller kriselover. Det har vi ikke juridisk. Og jeg har jo Hans Petter Graver og jeg har en god kollega på husfaglighet som har vært med å utrede det. Men det lovforslaget lå jo fortsatt til behandling. Sant? Det lå fortsatt hos lovavdelingen, det var ikke ferdigstilt. Så når krisen traff i Norge så hadde vi egentlig ikke noen lover rundt. Og det er litt fordi at sant, vi har ikke hatt behov for den type kriselover enn så lenge. Og det var jo mange som tenkte at det var noe kontroversielt at man skulle se på den type krisehjemler når vi gjorde det, og det skjønner jeg. Det er jo alltid en interessant stats- eller grunnlovsrettsdebatt som er sånn, er det bedre å ha krisehjemler? Eller er det bedre å ikke ha det? For hvis du har det, så er det jo der til å brukes, ikke sant? Da kan det jo plutselig en liten diktatorspire tenke sånn, her har jeg jo noen sånne unntakshjemler jeg kan bare fire opp under. Men på den andre siden, har du det ikke, så har man ikke noen klargjorte spilleregler med kontrollmekanismer. Og det var litt det vi snakket om, var at landet stenger ned,
regjeringen foreslår en kriselov som skal hastebehandles i Stortinget. Og da var jo Hans Petter Grav og en del folk rett og slett på vakt. Jeg tror jeg hadde covid denne uken, så jeg lå syk i sengen min. Og liksom så på nyhetene hele tiden, og bare sånn, det var ikke en god uke. Men da jeg så jo liksom disse rundene, for da var Hans Petter Grav, Erik Holmevik, Benedikte Høgberg på plass med en gang og leste gjennom og var sånn, dette er for langt. Her har vi ikke kontrollmekanismer, her setter vi Stortinget til side, og gir regjeringen alt for mye myndighet, selv i en sånn... Og da, vi må huske at akkurat da var vi veldig... Det var en skummel uke. Så alle, altså, ganske mange mennesker synes det var en fryktelig skummel uke. Jeg tror de fleste av oss hadde sagt sånn, ja, kjør på, der trenger krisehjemler. Men da var det sånn, og da fikk jo Stortinget de kritiske innspillene, man fikk noen runder på det, og så fikk man skalert tilbake den kritiske aspekten, og så gikk det fint. Og det er jo fordi at vi er et modent demokrati, hvor vi har alle disse instansene, disse uavhengige instansene, og så fikk man en diskusjon på det. Men man er jo redd for et menneskerettsperspektiv på at det er en del andre land i verden som ikke har hatt den type runde, og hvor utøvende myndighet, altså regjeringen, da har tilranet seg ganske mye myndighet, som aldri kommer til, eller de ikke har noe tanke om å gi tilbake igjen etter krisen er over. Så det er jo den testen for det neste året da, for en del andre regimer. Ja, og vi snakker alltid om Ungarn, og vi snakker om demokrati i Europa, men der ble jo pandemien også brukt til å sette demokratiet temporært i karantene. Ikke sant? Så nå bare har vi fullmaktslovgivning, og så kan vi gjøre hva vi vil egentlig. Men det ble avsluttet, men likevel under noen måneder der, så var det faktisk rett frem. Ja. Og det er, så det er statsvitere som da har tatt og sett på, ikke sant? Innføringen av unntakslovgivning, kriselovgivning, og ser når er det demokratiet bryter sammen, og den korrelasjonen er sterk, altså. Mm-hmm. Og det kan jo være flere grunner til, altså når krisa inntreffer, så står demokratiet svagt, og så kommer lovgivningen, det kan være en underliggende årsak, men det er også noe med det å få et sånt mulighetsvindu, liksom du får makten konsentrert i et kort tidsrom, du får større kontroll over ulike deler av statsapparatet, og så kan du bruke det til gradvis å sikre deg mer makt. Så det å bruke kriselovgivning, også hindre at folk protesterer i gatene, sette ulike kritiske instanser ut av spill, det er jo kjempefint. Hvis du skal være diktator, så må du bruke deg, benytte av krisene og innføre den lovgivningen. Så jeg var også... Så dette slår veldig sterkt ut globalt. Jeg var også kjempeglad for at juristene var på vakt den... Den uka vi statsvitterne oppdaget det litt sent, men oi, se juristen. Vi skrev en kronikk og sånn etterpå, men det var kjempeviktig, fordi ikke, så jeg skrev sammen med Siljan Dahlem og Torvik, så skrev en kronikk Erna som diktator med spørsmålstegn etterpå i VG. Så jeg var ikke så fryktelig redd nødvendigvis for Erna, men jeg er redd for presidensen det setter. Det er hvordan vi reagerer på kriser, at vi bare setter alle spillereglene til siden og sier regjeringen masse myndighet. Jeg kan jo si at vi satt i valgutvalget, så vi hadde jo blitt bedt om å utrede, men vi tenkte at dette er det mest kontroversielle vi gjør, og det var at vi har utredet det på høring nå, eller det er under behandling, og det er at vi har utredet en krisehjemmel for valg. For akkurat nå i Norge så står det i grunnloven vår at Stortinget fungerer i 4 år. Og det betyr at hvis, la oss si at korona hadde kommet uken før stortingsvalg, la oss si at det hadde kommet liksom, ja, noen dager, første dagen i september, så hadde egentlig ikke Erna Solberg eller Stortinget hatt noen hjemler for å utsette stortingsvalget, for da ville det ikke vært noe nytt storting som ville kunne tre sammen 1. oktober. Og det er en ganske sånn stor mangel da. Og da var en av de tingene vi skulle se på og utrede, var sånn, hvordan kan man lage krisehjemler for det, for å utsette valg? Men vi satt jo på de utvalgsmøtene og var sånn, shit, ikke sant? Ødelegger vi det, altså lager vi hjemler nå, altså lager vi forslag til hjemler som en diktatorspire kan bruke for å utsette valg, ikke sant? Og da var det jo alle de der sånn, for vi har ikke noen tradisjon for å ha sånne ting i Norge, og vi har jo aldri trengt det, ikke sant? Men da var det jo veldig sånn, altså har vi laget en snever nok adgang med streng nok kontrollmekanismer til at den ikke skal kunne brukes i det uendelige. Og så tenkte vi jo at dette kom til å bli skikkelig kontroversielt, selv om vi ble jo spurt om å se på det. Men så endte vi opp, altså det siste møtet vi snakket om dette på, var i februar 2020. Og jeg husker da vi sa sånn, shit, vi kommer til å få så mye tyn for dette her i presserunden når vi lanserer NOU-en. Og så lanserte vi NOU-en mai 2020. Fikk ikke ett kritisk spørsmål. Ikke et eneste kritisk spørsmål. Alle journalister var sånn, ja, jeg har krisehjemler for valg. Mm. Og det er jo, det er problemstillingen, sant? Da er våre kritiske sanser litt svekket, ikke sant? For da skjønte jeg, da var alle veldig med på at dette trenger vi, sant? Men jeg er jo fortsatt, jeg vil jo at de forslagene våre skal ses på veldig kritisk, sant? Vi er jo fine folk, altså, men 18, det var 18 av oss som prøvde å tenke på hvordan dette fungerer. Vi vet ikke om jeg har funnet riktig. Og da var jeg sånn, da fikk jeg liksom se real life hvorfor det er så viktig å ikke liksom vete av sånne ting i kriser. Ja.
Og det viser jo også at det menneskelig i krisetider og vil ha litt ordentlig svar og orden, og at alt går bra. Ikke sant? Den der. Og da det greit å få noen lover og regler, og der var det en diktator, ja. Det føles godt nå, fordi det jo litt mye usikkerhet rundt omkring nå. Så det har jo vist seg at det ikke sant? Det økonomisk krise, det flyktningkrise, det pandemi, noe som veldig destabiliserende, så søker mennesket seg mot den karismatiske diktatoren. Det dine ord. Vil du si noe der, Karl Henrik? Vil du tilføye noe karismatisk? Second emotion, som det heter. Jeg tenker dette med å ha mange øyne på ting, mange øyne på den type liksom, vanskelig lovgivning, det så viktig. For det en ting vi ser fra politiske ledere, så det de utrolig kreative. De så flinke til å finne smutthull og til å finne små ting å manipulere for å klare å styrke sin egen posisjon. Så det å få mange øyne på, det er viktig, og da helst ikke gjøre det i en krisesituasjon. Nei, ikke sant? Man setter seg ned rolig, og så prøver man å tenke på ulike eventualiteter, og så henter man inn ulike syn. Men bare det at det ikke noe på plass, jeg tror det er en ganske godt tegn på at Norge har vært ganske forskånet for kriser. Det går jo blant annet på sånne ting som valgkommisjon, politisk kontroll over det på engelsk kaller Election Monitoring Board. Hvis man ser på en del av de formelle institusjonene i Norge, så det ikke helt opp til standarden, sånn, hva man skulle si, altså et perfekt demokrati, hvordan det skal se ut på papiret. Grunnloven har blitt oppdatert med menneskerettigheter og sånne ting senere. Det tror jeg fordi ting har fungert ganske bra. Ikke sant? Så vi har et system som har fungert ganske bra, det har ikke blitt testet. Så det betyr at vi klarer oss fint uten å ha en mye lengre lovbok på en måte. I Norge så det jo Stortinget som godkjenner sitt eget valg. Det det, liksom, det sånn nummer en ting man ikke foreslår til nye demokratier. Det ikke å gi lovlig forsamling myndighet til å alene godkjenne egne valg. Det hadde vi ikke akseptert i borettslagene våre. Men det har ikke vært et problem i Norge. Det har aldri vært noen tegn på at Stortinget har prøvd å skjule unna valgjuks som godkjent et ustridig valg. Men det var en av de andre stortingene vi måtte se på. Sånn. Så vi har jo foreslått at Høyesterett skal kunne komme inn og være en klageinstans. Men det også sånn veldig kontroversielt. Det også, for da gir du jo Høyesterett. Det jo noen som mener at da putter vi Høyesterett over Stortinget. Og det sånn, men det jo fordi at vi ikke har hatt problemer med dette. Men fra et utsideperspektiv så ser det veldig rart ut. Det ser veldig rart ut, og det, så vi har jo masse sånne morsomme mål på hvor demokratiske systemer både hvis du ser på reglene, altså det helt formelle og juridiske, og når du ser på praksiser, og Norge kommer jo kjempegodt ut når man ser på praksiser, det kommer ganske godt ut uansett, men dette jo et eksempel på noe som ville slått veldig negativt ut i en vanlig demokratiindeks brukt på tvers av landet. Hvis Trump kunne godkjent seg et valg da? Ikke sant? Ja. Great, awesome. Yeah. Ja, men vi må snakke litt kort bare om tillit til politikere og byråkrati. Mitt favorittord, byråkrati. Altså, du var jo så vidt innom Ropstad da. Vi har jo et ferskt eksempel der mange sitter og tenker, ja, kan man jukse seg til litt ekstra cash i året? Altså, hva har dette gjort med tilliten til myndighetene? Altså, denne, ja, vi kaller det en skandale da. Du ser på meg? Ja, jeg ser på deg. Nei, jeg har ikke fått leiligheten min fra Stortinget. Nei, du har ikke det. Nei. Nei, det er klart, den type skandaler, hvis det kommer mange av dem, så kan det gå på tilliten løs. Og en av de tingene som går sammen med stabile demokratier, det fravær av korrupsjon. Det er nok mange grunner til, men det tillitsmomentet og det at ikke befolkningen tenker som så at disse politisk valgte, disse demokratisk valgte politikerne, de jo helt håpløse, de er bare lurendreier og drar til seg penger. Så vi kan like godt støtte han generalen her, han virker som en ordentlig type eller et eller annet sånt. Så det er faktisk ganske viktig for å unngå den politikerforakten og sikre støtte for demokratiet. Men en sånn isolert hendelse, hvis vi nå får rydde opp i disse reglene og dette her ikke blir en gjentagende ting på flere hold, så er ikke jeg bekymret for tilliten til det norske systemet ennå. Nei. Men vi må ikke ha mange sånne altså. Nei. Jeg enig med i forhold til mengde, fordi hvis du ser igjen der hvor populismen har fått fotfeste, det jo det med at det en opplevelse av at eliten korrupte, og de beriker seg selv, folkevalgte beriker seg selv, og sine nettverk og venner. Og hvis det et EU-medlemsland i tillegg, så tar de da
midler fra Brussel og sender direkte til sine venner. Så dette er klart at dette skaper jo mye, delvis også legitim forakt blant velgere, altså politikerforakt. Så det er klart at man er avhengig av at det ikke er for mange slike hendelser. Kan jeg si at jeg må møte på Stortinget i to uker, for det at Guri Melby er fortsatt statsråd, så lenge hun er statsråd skal jeg møte. Så det, og det, jeg vet, har jo ikke visst hvordan sånne ting fungerer, men da ringte Stortingets administrasjon meg på tirsdag, og da fikk jeg en del sånne spørsmål, kan du møte, ikke sant? Bla bla bla, sånn og sånn. Og så var et av spørsmålene, du trenger ikke pendlerbolig. Og da var jeg sånn, nei, det, jeg skal ikke ha pendlerbolig, jeg skal ikke ha dobbelt lønn, jeg skal liksom ha liksom... vært kjempepåpasselig med alt. Så det er sånn fin oppstrammende tid å bli folkevalgt da, for det er sånn, det er en del ting du ikke vil ha nå. Men altså det, jeg tenker jo at det er veldig skadelig i den forstand at Stortinget vet av skatteloven vår. De kan ikke vite hva som står i den. Ja, de må kunne den. De må faktisk kunne den. Ja. Og det er jo, jeg er jo ikke skatterettsekspert, men jeg ser jo at noen av mine gode kollegaer på Jusfakultetet som kan skatterett har jo vært ute og sagt at hvis du hadde tenkt at et selskap hadde gjort noe sånt, for det er det Stortinget også ikke har gjort, de har jo ikke innrapportert denne fordelen til skattemyndighetene, og heller ikke betalt arbeidsgiveravgifter da. Og da, liksom, hvis et foretak ikke gjorde noe sånt i 10, 15, 20 år da, så ville jo det vært snakk om foretaksstraff. Du kan ikke foretaksstraffe Stortinget. Det sier seg selv, men jeg tenker sånn, jeg synes at det, jeg er oppriktig overrasket over at en sånn type feil kan forplante seg i systemet, ikke minst fordi at min erfaring er jo at man har jo deler av statsembedet, som for eksempel UD, hvor folk reiser ut ganske mye, og de får jo gratis bolig mens de er i utenrikstjenesten, og de har jo kjempekomplekse regler rundt det for utreiste i UD, rundt skatter. Så deler av staten har jo visst at dette var tilfelle. Så jeg skjønner liksom ikke at, ja, nei, jeg tenker at dette, man kan jo, man vil jo sikkert komme ned at man ler litt av det, men jeg tenker at det, for at vi skal holde tillitsnivået høyt, så må sånne ting være en enkelt tilfelle, og ikke noe hvor det kommer frem over tid. Ja, så var det spørsmålet om byråkratiet. Det har en kjempeverdi, at det også er høy tillit, ikke bare til folkevalgte, men også til byråkrater som besitter ekspertkunnskap over tid. Altså, du har ikke ved valg i Norge at det er et helt byråkrati som byttes ut. Det er faktisk de samme menneskene som sitter med dyp fagkunnskap, og er veldig viktig for at det norske demokratiet skal fungere optimalt. Og de jobber gjerne da over å ha et langtidsperspektiv. Så de følger ikke fireårssyklus eller toårssyklus, og har ja, sneglefart, som er viktig. Ja, ja, det er viktig. Ja. Det er kjempeviktig for kontinuiteten, for at vi får god politikk. Så det er fint. Det har en tilleggsdimensjon til. Og det er hvis du vet det som byråkrat, at du blir antagelig kastet ut om 4 år, og så kommer det en Trump og sier at noen kan bestride valgresultatene, så er klart insentivene dine lenger ned i systemet også til å støtte demokratiet er jo noe helt annet hvis du har et sånt spoils-system, ja, hvor du blir kastet sammen med... Da blir du sånn ryggløs tilrettelegger som vil berike deg selv. Ja, eller til og med, ikke sant, dette her er i din egen interesse, rett og slett. For i en del andre land så er det jo sånn at altså ganske mye av embedsverket er jo rett og slett politisk utnevnt, og de skiftes ut når det kommer ny regjering, og sånn her er det ikke i Norge. I Norge har vi en ganske liten politisk ledelse i embedsverket, og så har man et ganske politisk nøytralt embedsverk. Selvfølgelig er jo folk i embedsverket kan jo ha politiske tilvitsverk og sånne ting, men liksom på jobb så har vi en veldig sterk embedskultur da. Og det tror jeg ikke vi skal undervurdere hvor viktig det er, som dere sier, for kontinuiteten. Men derfor går jo ting sakte. Ja. Sant? Det er veldig onde, kan man vel si. Nå må vi bare bevege oss til siste del av dette topphemmelige møtet. Fordi i denne podcasten så har jeg laget en oppskrift basert på alle samtalene jeg har hatt med alle ekspertene, forskerne, professorene. Vi skal høre litt på hvordan denne oppskriften høres ut. Her er min fasit. 1. Jeg må aldri si høyt at jeg vil bli diktator. Alt jeg gjør må jeg gjøre sakte og gradvis, og jeg må fronte det som at alt jeg gjør faktisk styrker demokratiet i Norge. Veldig bra. 2. Jeg skal bli leder av et parti, og her har jeg vært litt rebelsk og gått for et nytt parti, Mental Helsepartiet. Dette høres litt mer tvilsomt ut, men ja, hold tanken. Jeg holder tanken. 3.
Jeg skal bygge en tydelig gruppeidentitet for velgerne og skape et oss og dem-narrativ som øker polariseringen. Alle som imot vårt parti eller prosjekt udemokratiske og unorske. Jeg skal spille mer på frykt, slik at nordmenn blir mer skeptiske og mistroiske til hverandre. Det høres veldig, veldig smart ut. 4. Jeg skal bruke alternative medier til å spre konspirasjonsteorier og propaganda som skaper mistillit til opposisjonspartiene og tradisjonelle medier. Du nikker? Ja, jeg nikker. 5. Jeg vil nekte å stille opp i tradisjonelle mediekanaler. Jeg skal holde meg til plattformer hvor jeg selv styrer både spørsmål og svar. Det en risiko. Jeg skjønner hvorfor du gjør det. Det en litt mer risikofylt strategi, men ja. Det kommer an på hvor gode disse alternative plattformene 6. Jeg skal vinne valget og bli statsminister. Det høres fint og greit ut. Ja. Enkelt og greit. Enkelt og greit. 7. Jeg vil ta kontroll over høyesterett ved å senke pensjonsalderen sånn at jeg kan bytte ut de eldste med dommerne som liker meg, sparke alle som protesterer. Kjempesmart. 8. Jeg skal innføre nye lover som gir meg gradvis mer makt, men gjør det under radaren, med et språk folk flest ikke skjønner, og med navn eller temaer som får lite oppmerksomhet i media. Ja, og gjerne hvis du blir tatt på det, så må du ha en god forklaring på at dette her er viktig for landet. 9. Jeg skal utnytte en krise, enten en eksisterende eller skape en selv. Jeg skal innføre unntakstilstander og lover som begrenser folks mulighet til å samles og protestere og uttale seg kritisk til regjeringen. Det er ikke lov. Og så skal jeg sørge for at lovene fortsetter å gjelde også etter at krisen er over. Det hadde jeg altså gjort. Jeg glad for at du sier det. Ja. 10. Når jeg først valgt, skal jeg rigge neste valg. Jeg skal gjøre det vanskeligere å stemme på opposisjonen ved å innføre strenge kriterier for å stille til valg, som forhåndsgodkjenning av kandidater, og gjøre det vanskeligere for opposisjonens velgere å bruke stemmeretten. Jeg skal ha større avstand mellom stemmelokalene og begrensede åpningstider i distrikter der det mange som negative til regimet. Ja, det siste er veldig viktig. Ta vekk som forhåndsstemmemuligheter og sånn også. Ja, og sånn blir jeg diktator. Ja, der fikk dere altså høre den eksklusive oppskriften til hvordan bli diktator. Vi skal bare sånn kort, så kort som mulig. Dette det verste jeg kan si til professorer selvfølgelig, men så kort som mulig for å si ja, den største utfordringen og styrken til det norske demokratiet. Nå tar vi en kjapp runde, Sofie. Vær så god. Først ut. Største styrke, største utfordring. Vi har jo snakket mye om tillit. Jeg tenker det den største styrken vi har. Vi så heldige som har det tillitsnivået. Men så tenker jeg kanskje at fordi at vi har hatt det så godt demokratisk så lenge, så vi kanskje ikke alltid flinke nok til å være kritisk når vi trenger å være det. Så litt begge deler. Mm-hmm. Prøv å si noe litt annet da, selv om det fristende å gjenta. Men generelt lavt konfliktnivå, liten grad av polarisering, altså at det ikke så fryktelig langt mellom ytterpunktene, det tror jeg et sånt smøremiddel da, i tillegg til alt det andre som vi har snakket om, eksempel med valg, og at vi har egentlig det meste på plass. Så vi har komplett pakke, og så har vi dette lave konfliktnivået, det synes jeg en kjempestyrke. Vi har ikke så mange svakheter, men en ting å peke på er at det fortsatt ulikheter i politisk innflytelse. Altså hvis du ser på det vi ofte kaller for egalitære demokrati, altså er innflytelsen likt fordelt, og det den fortsatt ikke. Det noen grupper som sitter på mer makt. Dels det bakt inn i det politiske systemet, sånne ting som vekting av stemmerett, men enda mer sånn uformell innflytelse, for eksempel via penger i politikken. Ja, nei, jeg vil si at også tillit, at det et høytillitsland, og at det et lite land med relativt solid økonomi, som i seg selv også konfliktdempende. Mm. At det en velferdsstat som gjør at opplever du kriser i ditt liv, så kan du bli tatt imot. Ikke sant? Apropos Mental Helsepartiet. Ja. Selv om det er forbedringsmuligheter der også. Ja, det synes jeg. Ja. Men så når det gjelder også akilleshælen, det også at det kan være misnøye også i et høytillitsland som Norge, at det visse grupperinger som føler avstand, avmakt, og selv om de kan bli representert av ulike grader av populister, så det også subkulturer som jeg forsker på, som villige til å bruke vold. Men det ikke noe som går å være redd for, men de finnes. Ja.
Nå kommer min favoritt spalte, må kalle det det. Jeg gleder meg til denne, fordi nå skal jeg spørre dere om hvem, altså nå skal vi innom liksom diktatorer, favorittdiktatorer. Må først, ja, det mange å ta av. Først så må jeg spørre, hvem favorittdiktatoren I Norge? Karl-Henrik, du kan få starte. Der hadde jeg faktisk tenkt litt på fra før, så, ja. Så jeg tenkte nå skal jeg overraske alle, og så skal jeg velge Sofie Høgestøl. Nei. Sofie Høgestøl min favorittdiktator I Norge. Og jeg kan utdype, altså selvfølgelig, innerst inne så hadde jo jeg vært min favorittdiktator I Norge, men det jo litt skummelt. Diktatorer ender jo ofte I fengsel eller blir drept og sånn. Så da det viktig å velge noen, når man, ikke sant, så hvis Sofie blir diktator, uansett at nå vi kolleger og som vi på like fot og vi snakker til hverandre som likeverdige det kommer vi ikke til å gjøre når Sofie blir diktator da har hun kontrollen og jeg må på en måte være forsiktig så da det er viktig for meg å finne noen som har ganske like preferanser, politiske preferanser og jeg tok valgomat VG's valgomat hvor man da finner ut hvilken kandidat på listen I Oslo det du har mest like preferanse med og da var det Sofie. Så det viser jo denne blindern-bobla vi lever I her. Så det også den politikeren som jeg da har likest politiske preferanse med. Det fortsatt bare 73% overlapp da, men ja. Jeg synes du startet så bra fordi du sa Sofie, og så sa du feil. Jeg tror du mente meg. Så det jo veldig fortvilende for meg at jeg har laget en podcast om at jeg skal kuppe Norge, og likevel så svarer du min diktator-mentor, men ikke sant? Som jeg pleier å si, bak en hver sterk kvinne så står en annen sterk kvinne. Men eller sterkere, det, egentlig ja. Men det som kunne ha talt for dere begge to at nå kjenner jeg dere ja. Og det også viktig å kjenne en diktator og ta personlige koblinger så, ja. Så det viktigste at det blir en av Sofiene da, ja, det, eller begge da eller begge. Hvem din favorittdiktator I Norge? Ja, så jeg tar fra det ene ekokammeret til det andre så tar jeg fra en jeg bor sammen med faktisk og det datteren min ja. Som sier følgende okay. Diktator for en dag Jeg ville vært Lyttende, rettferdig, og gjort sånn at alle får sine rettigheter, og at alle får bestemme. Ja, så diktator for en dag. Så jeg synes vi skal lytte litt mer til de som over 90 og de som under 10. Ja. Fordi de representerer endepunkt på vår tid på en måte, at det litt sånn tenkning på tvers av generasjoner. Ja. For en atypisk diktator. Altså... ja, og så spurte jeg også hvilket tema han opptatt av, og da det mindre plast I havet og nei til mobbing. Oh, så jeg tenker det en bra diktator. Altså, fremtiden lys, det må jeg bare si. Din favorittdiktator I Norge, Sofie? Jeg må bare si tusen takk for det. Jeg må også si at sånn, som politiker, så jeg vet ikke hvor smart det var med å lage en podcast om å kuppe Norge. Da det virket veldig teoretisk at jeg skulle noensinne møte på Stortinget, og så plutselig skulle møte på Stortinget. Det jo første steget, å bli valgt inn på Stortinget. Så det, altså, det sånn rent PR-messig, så ikke det jeg burde gjort, tenker jeg. Dere hørte det her først, Sofie Høgestøl kommer til å bli diktator I Norge. Altså, jeg må jo være tro til min diktator-mentor-rolle og si Sofie Frøysen. Åh! Stop it. Men, altså, jeg vet ikke om dere så henne, hun var jo den tullepolitikerdebatten til NRK, som var veldig bra. Hun var jo liksom den beste Erna impersonator jeg har sett. Og da var jeg så stolt, og da tenkte jeg sånn, ja. Jo takk, det latterlig politikk heter det, ligger på NRK. Så det bare å gå inn og se og kose seg. Aldri følt meg mer mannpassert. Men vi skal snakke om ekte diktatorer da. Altså ikke til forklarelse for oss og din datter, men ekte diktatorer gjennom tidene. Så må vi jo nesten kåre liksom, vår topp tre da. Sofie, hvem din favorittdiktator gjennom tidene? Bortsett fra meg da. Bortsett fra deg. Det faktisk noen jeg bodde ved siden av. For når jeg bodde I Singapore som barn, så bodde vi ved siden av Lee Kuan Yew. Oi, var det nabo? Ja, altså jeg så han så å si aldri in real life. Han hadde jo alltid masse sikkerhetsvakter, men dette da på mange måter landsfaren bak Singapore. Han var jo kåret av ganske mange som en av de store politiske skikkelsene altså sånn statesman i det forrige århundre, rett og slett. Og han tok jo Singapore ut fra å være et veldig fattig land til å bli en av verdens ledende altså økonomiske makter da.
Men det er jo litt kontroversielt å svare Li Kuan Yew, for jeg tror mange glemmer at han var en diktator. Men altså, rent formelt så er det jo det sønnen han som styrer Singapore i dag. Så det er jo ikke, det er jo et, akkurat nå er det et arvelig monarki nesten. De har jo et parti, og det er jo valg og så videre. Men jeg husker når vi bodde i Singapore, så avlyste de det valget. Dette var på 90-tallet, de skulle ha det året vi flyttet dit, fordi at det var ikke noen motkandidater. Det må jo være kjempesjekt. Men han er jo en utrolig imponerende mann. Jeg tror de kreftene i verden som kanskje av og til stiller spørsmålstegn ved om demokratiet er det mest effektive, vil jo trekke frem Lee Kuan Yew og Singapore som et styresett som da viser at det er andre måter å løse styringen av landet på enn det vi gjør i Norge. Ja. Kan jeg hoppe inn her? Ja, så gira. Ja. Fordi jeg forsker mye på effekten av demokrati og diktatur på økonomisk vekst og utvikling. Og ofte så denne tesen om at diktaturer kan være mer effektive og drive utvikling kalles jo Li-tesen. Ja, ja. Etter Lee Kuan Yew. Det visste ikke det var tid da. Ja. så det er jo helt åpenbart at han, hvis jeg altså skulle velge en, så ville jo Lee Kuan Yew vært høyt der oppe. Men Singapore er jo fryktelig lite representativt. Ja. Ikke sant? De fleste diktaturer er jo ikke sånn. Og det er masse problemer i Singapore, og det bare så vi har sagt det. Men hvis jeg skal gå videre til min da, som en sånn segway, eller var det noen andre som nå skulle... Nå blir det krøll nå, ja, nå ja, ja. Over. Du, jeg tror Katrine skal si det. Ja, Katrine, ja. Kan ta det sånn... Hold tanken. Ja, jeg bryter ja. Fordi jeg klarte ikke å velge diktator som har vært ekte, eller er ekte, fordi diktatorer har jo forakt for svakhet, så derfor forakter jeg diktatorer. Men derfor valgte jeg Charlie Chaplin som diktator Hinkel i filmen The Great Dictator, som kom ut i 1940, og det var jo ett år inn i 2. verdenskrig, hvor Charlie Chaplin på mesterlig vis viser da komedien og latterliggjøringens kraft. Og han viser også da hvordan du kan bruke komedie til å påpeke autoritære teknikker og praksiser. Han setter seg selv i rollen som diktatoren som var ansvarlig for folkemord. Og han bruker komedie, han kaller for eksempel Italia er bakteria, Goebbels er garbage, og så videre. Så han, og så er det denne scenen hvor han har kloden, og den siste talen hvor han har en veldig sterk tale og advarer mot fascisme, nazisme, antidemokratiske krefter, og snakker varmt om humanisme, medmenneskelighet og viktigheten av å stå opp mot disse kreftene gjennom komedie. Og så er det en humorist til som du har tatt med deg. Da må jeg ha min lille lapp, og det er jo Sacha Baron Cohen, ja. I som admiralgeneral Aladdin Ouadia i den er fra 2012 i den fiktive staten Ouadia, og han viser jo, ikke sant, hvordan en diktator både har et forferdelig kvinnesyn, antisemittisk, og et veldig stort maktbegjær og narsissistisk, og ender da med gifte seg med en som viser seg å være jødisk, eller fri til Zoe til slutt da. Are you having a boy or an abortion? Ja, det er bra sitat. Ja, det er det. Nå skal du få slippe til, Karl-Henrik. Ja. Ja. Beklager at jeg prøvde å hoppe. Men sånn er det blitt, 2021 med kvinner først, vet du. Ja. Nå skal du få lov til å snakke. Jeg prøvde å bekrefte liksom gamle kjønnsstereotypier ved å sånn, ja. Kaste meg inn foran. Nå er det mannens tur, vær så god. Ja, det er... Nei, så grunnen til at jeg ble så ivrig og tenkte at det var en fin sånn overgang, det er at min diktator egentlig ligner litt på Sofie sin. Du skulle ønske å si Sofie Høgestøl. Ja, det håper jeg ikke. Så det er Napoleon Bonaparte. Ja, god gamle. God gamle. Og det er klart, det er jo virkelig mange forskjeller til Lee Kuan Yew også, men jeg tror en ting som kjennetegner dem begge, det er at de er jo kjent som lynskarpe, altså... Napoleon Bonaparte var et strategisk geni, altså militærstrategisk. Jeg har alltid vært veldig fascinert av militærhistorie. Hadde også en ekstremt vise strategisk kløkt i måten han kom til makten på, ved å manøvrere ut liksom, etter revolusjonen og klare å manøvrere seg frem blant sine tre første diktator, eller to diktatorkolleger til. Da. Og så kommer ikke bare gjør det, men også har en del interessante politikk, ikke sant, og lovkoden hans. Og, så det er bare veldig mye som skjer i løpet av fryktelig kort tid med Napoleon Bonaparte. Mye krig og elendighet og grusomhet, men også mye, mye interessant historie. Ja, nå bare før vi skal ta siste bolk, så lurer jeg på, bare sånn, tanken slo meg nå, man snakker om Napoleons komplekser.
Hvor høy var han egentlig, vet du det? Jeg tror han var lavere enn meg. Og du jo kjempehøy. Jeg jo 1,74,5. 1,74,5? Ja, ok. Så han var litt under det? Ja, han var under det. Jeg vet ikke, men han var ganske lav. Han var ganske lav, ja. Ok. Siste spørsmål fra meg til dere I dag hvis dere fikk lov til å være diktator for en dag, hva ville dere gjort? Og nå skal vi være så kjappe som mulig. Vi har litt dårlig tid. Men bare sånn, kanskje to viktigste ting man ville fått til da, Sofie? Sett opp lånekasserente, hva dere får I morgen som studenter. Oi, litt fri. Ja, det hadde vært fint når jeg var student I alle fall. Altså, jeg tenker jo at, altså, tilbake til det jeg frykter mest med demokratiet vårt, så kanskje det at når jeg sa at vi kanskje litt for av og til tillitsfulle, så mener jeg også at vi kanskje ikke flinke nok til å engasjere oss I politiske partier. Og det noe som bekymrer meg mye, at politiske partiene I Norge, du ser at det færre og færre som medlemmer og deltar aktivt. Og vi har jo bare et så godt demokrati som de som velger å stille til valg, som de politiske verkstedene det å hente inn. Så jeg ville kanskje gjort slik at alle nordmenn en uke liksom hvert fjerde eller femte år, måtte være aktivt politisk, måtte velge ut parti, og liksom måtte gå på et politikermøte, bidra til partiprogram, for at, altså, de politiske partiene vi har, de bare så gode som de som deltar I det. Og det kanskje min frykt på sikt, at enda færre kommer til å tenke at det viktig å bruke fritiden sin I nyene på å delta I politiske prosesser. Mm. For det kan vi faktisk gjøre I Norge. Det takker, altså, hvis du blir, altså, særlig hvis du aktivt et mindre parti, så ikke så mye til for at du får en statsråd på telefonen og får frem et politisk idé ganske direkte på en måte som ikke tilfelle I ganske mange andre land. Og det at ikke flere benytter seg av det, det synes jeg vanskelig. Mm. Enig. Kan jeg ta tre da? En vanskelig, en mellomvanskelig og en lett. Mm. Og det vanskelige det ville være å melde Norge inn I EU. Ja. Nå ser jeg hvorfor du fikk det veldig høyt. Ja. En dag, det hadde blitt skikkelig vanskelig. Vi kunne satt I gang en eller annen prosess I hvert fall. Men du diktator, så bare gjør du det, ikke sant? Du bare melder oss. Ja, vi må jo, disse EU-folka må jo være med også. Men, ja, det sant. Så det det som gjør det litt vanskelig. Ja. Det sånn jeg ikke kan. Det mellomvanskelige egentlig ikke så vanskelig heller, men jeg ville økt bunnfradraget på skatten ganske tydelig. Det skulle vært mulig å tjene ganske mye mer før man begynte å skatte. Det ville være min... Vi kan snakke både om fordelings- og effektivitetsgevinster, så her finnes det både... Ja. Jeg skal ikke gjøre det. Det tredje veldig enkle, og nå jo klokka snart 8. Jeg vil ha utvidet salgstiden for øl. Det var en. Jeg hadde mange andre også, men du sa to, så da tok jeg tre. Men det sånn som Biden kommer inn og gjør executive sånn directives etter Trump, det sånn det skal gjøre på. Men skriv ned resten da, på Twitter eller Facebook eller noe, så kan man gå inn og se hvis man spesielt interessert. Heldigvis så stiller jeg ikke til valg. Jeg uvalgt professor. Så. Katrine, hva ville du gjort? Du var I Norge? Ja. Åh. Ja, nei, jeg ville faktisk befalt at alle lydige borgere måtte ringe til en de ikke hadde snakket med på lang tid, og som de også var uenige med. Åh, ja. Og satt seg ned og hatt en ansikt-til-ansikt-samtale, og kjenne litt på det ubehaget ved å være I et rom hvor du faktisk sitrende uenig, og tørre å stå I det, for det så immer lett å bare trekke seg inn I skjermen, dope hodet med likes, og ikke bry seg om ubehaget, og også magien som kan oppstå I det rommet. Det synes jeg var en fantastisk oppfordring til slutt, fordi uenighet veldig viktig. Det viktig for demokratiet, teste meningene sine høyt, tørre å ta en diskusjon. Vi har snakket om polarisering, uenighet og så videre. Det en veldig fin oppfordring. Så gjør som Katrine sier da, ta den samtalen, den vanskelige samtalen. Det synes jeg var en perfekt måte å avslutte på. Jeg må si tusen hjertelig takk for at dere satt av tid til å være her I kveld på dette topphemmelige møtet satt av tid til demokratiet og apropos alternative medier og diktatorstrategier så skal vi høre litt helt avslutningsvis hvordan det ville hørtes ut dersom jeg faktisk var diktator på ekte Nordkorea-style da hadde jeg selvfølgelig valgt meg en programleder som kun fremmet mine bragder og sånn ville det hørtes ut Du hører på FRK, jeg Solveig Kloppen, og her siste nytt om vår eminente, allmektige landsmoder, Sofie Frøysaa, hvis ledestjernes lys skinner på oss alle.
vår suverene leder Sofie Frøysaa, som ble født under en dobbel regnbue på nasjonaldagen 8. februar, og som i en alder av 3 måneder besteg Galdhøpiggen for å iaktta sitt eget stjernebilde, har satt nok en verdensrekord. I går gikk vår makeløse matriark 5 mila på ski på 57 minutter og 13 sekunder før frokost. Dette var tilfeldigvis nøyaktig like lang tid vår guddommelige regent brukte på å løse verdens fattigdomskrise, ende Israel-Palestina-konflikten og avskaffe guttas stemning. Takket være vår vise moder er alle psykiske lidelser nå utryddet. Hele verden uttrykte i går kveld sin uendelige beundring av og takknemlighet til galaksens uovertruffende leder Sofie Frøysaa. Elskverdige førstekvinne Sofie Frøysaa har også avskaffet baksnakking, forteller ryktene. Ordet diagnose er fra i dag ikke lenger en del av det norske språket. Takket være vårt inkluderende varme overhode Sofie Frøysaa heter det nå superkrefter. Hvor Sofie har den største superkraften av dem alle. Tourettes. Det er nå pålagt at alle som er i samme rom som vår store herskerinne har tics. Fra i morgen er det ikke lenger lov å kalle venninnegjengen for verdens beste jenter, opplyser verdens beste jente Sofie Frøysaa. Og OL i 2022 er nå avlyst, ettersom alle verdens land anerkjenner at den allmektige Sofie Frøysaa ville vunnet alle gullmedaljene dersom hun hadde deltatt. Det var dagens nyheter. Jeg takker deg, mitt evige forbilde og mentor Sofie Frøysaa, for min jobb og mitt gode liv. Måtte ditt neste mirakel bli at du aldri forlater oss. Takk for i dag. Ja, det. Sånn kan det høres ut. Hvis dere mot formodning ikke har hørt podcasten Sofie Kupper Norge, så befaler jeg dere herved å høre den. Den ligger på Spotify og iTunes, så gå hjem og hør på den. Vær så snill. Og så gjenstår det bare for meg å si tusen takk til Sofie Haugestøl, Karl-Henrik Knudsen og Katrine Tolafsson. Og takk til dere for at dere kom. Denne festivalen fortsetter jo til 3. oktober, så bare se på programmet og følg med. Gå på flere arrangementer. Dette er helt nydelig. Takk for i kveld, takk til dere. Og selvfølgelig takk til meg. Ja. Takk.